Da skal vi ta en liten oppsummering. Jostein Rekstad, du kan begynne. Du er debutant her, sier du, og har du sett så mange fine unge hester på en gang, åringer? Nei. Og hva kan du si generelt om dagen? Det var en veldig fin dag, heldig med været, og det var fine hester. Det var litt forskjellig når det gjaldt utvikling, men de fleste var temt og grei og undersøkt, og ikke én med dårlig gemytt. Veldig lite eksterørmessig avvik, og mange med veldig gode bevegelser. Så det var for meg så var det en stor dag, sånn sett. Og jeg prøvde å gi muntlige tilbakemeldinger utifra det som jeg skrev på skjemaet, da. Og jeg var relativt romslig og snill og grei. Og det var som sagt, det var veldig lite ekstremmessig avvik. De fleste har jo nå tatt imot rett fra havn, og hva tenker du på en markekur og litt forskjellig? Jo, det hører med på denne tida her. Ja. Det er bare å gi? Bare å gi. Ja. Og gjerne repetere. Ganske fort, etter 10-14 dager. Det var den læreren jeg lærte. Så hesten var bra, og det er bare å begynne å trene? Bare å trene. Så det var virkelig en opplevelse for meg å se fine hester. Ja, vi har jo hatt med Atle Solhus i dag. Du har vært treningsveileder sammen med Gunnar Gjerstad, og sett på hester både i banen og før du dro ut i banen. Hva kan du si? Hva synes du? Det var fine hester, og det er en del som fikk kanskje litt med størrelse og sånn, at de fikk litt middels og sånt, men det er hester som er i sterk vekst, som vil se helt annerledes ut rundt påskehelga når det blir neste samling. Så det må ikke de ta så tungt om. De kanskje er litt lav på manken i dag, men veldig i vekst så godt som alle sammen. Veget fra sånn som du så på dem i banen, hva synes du? Jo da, det var bare positivt. Ordentlig bra. Så det var ikke noe problem. Gunnar sjekket jo veldig nøye med slagreim, så det er jo ferdiggjort med hver enkelt. Jeg vil jo si at jeg absolutt ville brukt tungbanen på hestene i den fasen de er i nå. Kjøre en måneds tid med tungbanen, det bruker jeg. Og det synes jeg er udelt positivt. Tungbanen er det siste du setter på før du kjører ut, og det første du tar av etter at du har tatt av deg handskene når du kommer inn. Det må en hvertfall huske på. Og en del synes jeg hadde for lange bett, styrbett. Kjøp seg et bett som ca. 9,5-10 cm på den størrelse av hester som er nå, så skal de få oppleve og se at de får en helt annen kjøreglede. For når bettet henger langt oppover kjekene på dem, så er det ikke så lett å være hest heller. Ja, sjekk. Kan jo med fordel sette dem en sjekk. Fordi alle hestene vil jo oppleve at det blir aktuelt senere i livet, så hvorfor ikke tidlig i leken? Ja, jeg vet mest at jeg... Du så mange fine hester her som du kunne godt tenke deg å kjøre i løpet om et år eller to. Ja, det... Så ikke nei takk til det, sier du? Nei, det er ikke hestene som er bremsinga på det her, så det er eventuelt de som holder på med dem, at de ikke bruker nok tid. De porsjonerer ikke ut treninga, de kjører kanskje i bolka og kjører ikke. Nå så mener jeg at de bør gå i hvert fall 3 dager i uka. Inn mot jul så bør de gå 4, og midten av januar så bør de gå 5 dager i uka. Det er denne vinteren og neste vinteren som du har å trene på. Resten er et vedlikehold. Og jeg mener at hesten skal trenes på hver eneste tur. Ja, takk til Atle. Da har vi noen tanker å ta med oss videre. Da har vi Inge Melby her. Han har vært hovslager. Du har gått over hesten med tanke på det nedenfor kneet. Hva synes du det så ut?
så bra ut. Mange har skodd og mange skulle sko i nærmest fremtid, og jeg liker jo at de blir skodd, for nå bør de kjøre såpass mye der ungdomstand, og da blir de sårbeint hvis ikke du har fryktelig fin treningsveier, men sånn som her, vi har det her, så må de i hvert fall ha på sko for hans møte, synes jeg. Men høvelen så bra ut, de stort sett, og de som ikke var skodd, de var raspa og så bra ut. Så hopleien var tatt vare på, altså? Ja, jeg synes det så gjennomsnittlig, så det var veldig bra ut. Men det er klart, når man har gått på havn i sommer, så er det kanskje noe som har sklidt, som har slitt litt skatt? Ja, så var det de som var skodd, de har nettopp kommet inn etter å blitt skodd, og du får ikke rettet opp så mye hvis de har slitt litt skjevt og sånt, men det får de tatt igjen på et par skoler, så det er ikke en fart. Så hjemmeleksa er gjort? Hjemmeleksa har vi gjort. Ja, og da er det bare sko for dem som må det, og begynne å trene? Ja, jeg vil i hvert fall ha alt på en sko, for det var mange som har sikkert ned ute i drakten bak, og det er så vanskelig å få dem opp igjen, i hvert fall bak når de er mye, og slitne der, så bak sko vil jeg i hvert fall ha på de fleste av dem. Da sier takk, Inge. Ja, Gunnar, nå har vi vært på Orkdalen, da har vi gledet oss til å komme hit, da. Det var mye fine hester her i dag også, og du har vel litt å si til dem som skal hjem og trene nå? Ja, når det gjelder fine hester, så er jeg jo bare gjenta det de andre sier. Jeg synes jo det er en utrolig opplevelse å stå oppe her og se den der flokken, jeg kaller det for, som gikk ut der sånn, og fint er å se på alt nå på denne tida, kommet så godt i gang. Det er, før så har det vært mange som har begynt tidlig og kjørt mye, men at vi kan få liksom flere mer på dette her. Det jeg vil si, det er jo det at vi så i dag at det var en god del hester som var veldig vekst, noen var spesielt høye bak. Og det er klart at da er vi jo inne på det der som jeg har pratet om dere som har vært på før også, at dere ikke nå begynner å skylde på det da. At det er jo veldig offensiv, vi kjører 4 og 5 dager i uka, og det er klart at dere trener her og står inn på treningsstall, så vil vi gjøre det. Jeg tror ikke dere kommer til å rekke det hele tiden, det vet jeg godt, at det er noen uforutsette ting som skjer noen dager, så dere ikke rekker gjennom alt sammen. Men da er det jo veldig fint å bruke den der, litt av den regelen, eller den som står på det til start, at du krysser av for hver gang du kjører, og så øker jeg på suksessivt. Det er jeg veldig på at dere skal prøve det. Dere som har hatt bra hester før og driver mye med det, men prøv litt av det, se litt hvordan det er. Og reklamere litt for det vi driver med. Jeg ser hjemme på gården jeg hadde før, så derbyvinneren på Karlblos i år, og den Ty Broadway som starter i Europa igjen, de er trent på den våren som jeg hadde på akkurat etter det systemet som vi bruker her. Det er som står til etter start, så det viser seg at det fungerer å trene sammen. Så kjør nok og slutt, i hvert fall ikke opp og kjør om hesten er i vekst og finner på det. Det er bare å gå ned litt på farten, han traver ikke så fint. Det er ting som skjer, men i hvert fall så skal han ut, altså. Det er ikke å skylde på det at nå er det 14 dager fri for at han vekster. Det er bare dere selv som lurer dere med det. Det er for hesten så blir det feil. Det er å begynne på nytt igjen. Han må være 3 grader halvt, så jeg så en i dag som var halvt, og han kjørte allikevel. Og hesten hadde ikke noe vondt av det, det var en god bil antagelig. Så hold dem i gang på en eller annen måte. Kjør på. Se på idretten. Det er ingen som i en annen form for å holde dem i gang, det gjør de uansett. Det er det viktigste dere bør tenke på. Så skal dere nå komme til denne vinteren, og det er som han alltid sier at det er denne vinteren her. Og neste vinter, denne vinteren her, er fryktelig viktig. Nå vekster hesten mest. Husk på det med hjertet. Det er den muskelen vi er ute etter å trene. Og den skal stimuleres når du, for å få trent noe, så må du stimulere ting, og det er hjertet. Og det er denne vinteren, og neste vinter så er det enda vanskeligere. For da kommer den der tida som at du skal senke dem ifra, kjøre 3-4-50 mønnskyldsløp, og så skal du senke dem til å kunne starte. Det er jo veldig vanskelig. Men da kommer du inn litt med dette her, at alle, vi har fristet på oss at vi skal komme til å starte i mønnskyldsløp. Skal vi få full pott, så må vi kjøre før den 15. september, og skal vi ha det for jul, men som hele dette opplegget heter til start, og det er jo klart at en god del hester kommer til start som 4-åringer, eller om man kommer til start som 5-åringer, så har, det er jo det, derfor dette jobben er gjort, det er jo det at vi skal få opp startprosenten på hester, og den er det vanskelig. Det har vi jo begynt litt å snakke litt om nå, nå er jo ikke dere med der, men vi har jo, mange fleste andre plassene har jo nå 2-åringer, og hvordan vi skal gjøre det videre, for det må ikke bli sånn når det er ferdig med mønnskyldsløpet. Nå kan jeg liksom
roende. Det da det virkelig begynner. Man må ikke stoppe opp der altså. Vi har litt lett for å finne på litt for å unnskylde oss litt noen ganger, og det er dårlig vær. Det som er veldig bra med dette her, synes jeg at det er kommet så langt som vi gjorde i dag. Tenk på det når det begynner å sludde og kaldt og utrivelig, og så driver det fortsatt og tomkjører litt, eller har ikke fått noe mørkt om kveldene. Det er jo dum tid å begynne med noe på. Det er jo på høsten nå, og det er klart at det, alt dere har gjort nå, kommet så langt som det er nå, så er det jo ingen der bare ute og kjører, og samme som det er her. Det er ikke noe skyld på, i hvert fall ikke vekk kjører. Så jeg vil bare ønske dere lykke til. Det er langt nå fram til neste samling. Og det er jo da vi begynner å se om det er da vi kan se om dere har jobbet. For klart at sånn som hestene har oppført seg her i dag, men når de kommer igjen til våren, så skal klart det skal være litt annet. Så vi ser veldig fort da om du har fått kjørt litt, eller om du bare har drivet tusje. Husk på det at du må til å pushe dem litt. Og det er så gærlig å si at en snill hest, den må du være slem med, for en snill hest den er som regel lat, og den må du pushe og mase litt på. For å få den fremover, for å få noe effekt ut av det, og en litt slemme, kanskje hissig og sånn, ja, den der må du holde igjen, for det kan gå alldeles for fort. De må aldri ha den innstillingen som mange sier at, ja, men han vil jo løpe. Ja, den flyr jo til en dabber hvis du ikke holder dem igjen, så du, liksom der må vi finne den reguleringen der, altså imellom det, så finn ut det hvor nivå du skal ligge på samme tid. Får aldri kjørt for mye. Dere kan få kjørt aldri for mye feil, men du får aldri kjørt så mye. Ingenting som sier at det 5 dager i uka er for mye for dem, hvis dere bare er kontrollert det dere driver med. Så det er det.